Tar den forbommen med bakbena. Jannika Sprunger fra Schweiz på den fine Palobé Dalong. En nyår I Vallak etter Palobé Dyroé farte denne hesten altså. Tre ganger World Cup champion, olympisk mester. Med Rodrigo Pessoa I salen, faren til denne hesten. Dette en hest med alle kvaliteter. Og Jannika har vært med på nesten halvparten av toppliga nasjonsåpningene for Schweiz og levert meget bra denne sesongen. Dette også en hest som veldig kvikk av bakken. Hindeprofessor. Minst et øye I hvert bein. Ser vi at de korte svingen litt her for å tjene litt tid. Og denne oppe fint. Feilfri Jannika Sprunger. Vi nå over på de feilfrie som det var 13 stykker av. Og hadde vært kjempegøy om vi skulle få en null her da. Men der hopper hesten litt flatt opp. Og får ut forbommen på den okseren. Der hun oppe I 4 feilpoeng. Og det blir hun stående på. Og 74,95 for Jannika Sprunger. Og med det så hun ranket 2. Det vil si at hun nå den eneste på 4 feilpoeng. Og så leder altså fortsatt Michael Whittaker på 2 feilpoeng. Her hun tar forbommen på vei opp, hopper litt mer